Velkommen. Jeg skal i denne filmen se på hvordan vi lager skalarproduktet av vektorer på koordinatform. Vi vet jo fra før at skalarproduktet, eller prikkproduktet, mellom to vektorer, det fikk vi hvis vi tok lengden av den ene vektoren og ganget med lengden av den andre vektoren, og så ganget vi med kosinus til vinkelen mellom de. Og hvis vinkelen var 0 grader, da er kosinus 1. Hvis vinkelen er 90 grader, da er kosinus til 90 0. Det betyr at vektorer som står vinkelrett på hverandre, der er skalarproduktet 0. Og vektorer som er parallelle med hverandre, der er skalarproduktet bare produktet av lengden. Når vi nå skal ta skalarproduktet av vektorer på koordinatform, så vet vi at vektor på koordinatform skrives med firkantparentes, og så med koordinatene på den måten her. Og da får vi da en vektor på koordinatform, prikket med en annen vektor på koordinatform slik. Og før vi går videre så må vi skrive om disse vektorene litt. Og da husker vi at en vektor på koordinatform er jo egentlig vektorsummen av tallverdien til x, altså xx-verdien, ganget med ensvektoren i x-retning, pluss y-verdien ganget med enhetsvektoren i y-retning slik. Så en vektor på koordinatform kan skrives som vektorsummen av enhetsvektorene ganget med koordinatverdien da. Denne her skal jo da ganges med den andre vektoren, x2. Den er jo også en vektorsum av enhetsvektorene ex og ey. Da skriver vi det på denne måten her sånn. Når vi nå skal gange dette her sammen, så gjør vi det på vanlig måte at vi må passe på at alle ledd er ganget sammen på den måten her. Så ender vi opp med fire ledd til slutt. Det blir litt regning, men hvis vi holder tunga rett i munnen, så skal nok det gå bra. Så da ser vi at vi begynner med å ta x1 ganget enhetsvektoren i x-retning, og ganget med x2 ganget med enhetsvektoren i x-retning den også. Så da er det første ledd. Det neste leddet vi får er jo x1 ganget med enhetsvektoren i x-retning, ganget med y2 ganget med enhetsvektoren i y-retning, slik. Og så får vi y1 ganget med enhetsvektoren i y-retning, ganget med x2 ganget enhetsvektoren i x-retning, og helt til slutt så får vi y1 ganget med enhetsvektoren i y-retning, ganget med y2 ganget enhetsvektoren i y-retning, slik. Da ble det en del regning her. Det som er litt viktig å legge merke til nå, er at der hvor vi har vektorer ganget med hverandre, altså enhetsvektorene, de står vinkelrett på hverandre, da er vinkelen mellom de 90 grader, og kosinus til 90 grader er 0. Så det betyr at der hvor vi har enhetsvektor ex ganget med enhetsvektor i y-retning ganget med hverandre, så blir det 0. Og det betyr at dette leddet her, det er 0.
Og dette leddet her er 0. Og de andre leddene, så vil vi få at enhetsvektor i y-retning ganget med enhetsvektor i y-retning, den vil bare være 1, fordi denne vektoren er 1 lang, og de er parallelle med hverandre. Så her får vi faktisk 1 ganger 1 ganger 1 som resultat. Så da sitter vi igjen med y1 ganget med y2. Og tilsvarende vil vi også få her. Her sitter vi igjen med at enhetsvektoren i x-retning ganget med enhetsvektoren i x-retning er 1. Vi sitter igjen med x1 ganget med x2 her. Så sitter vi igjen med y1 ganget med y2 her sånn. Det betyr at hvis vi skal ta skalarproduktet av to vektorer på koordinatform, på denne måten her sånn, x1, y1, prikket med x2, y2, så ender vi opp med et resultat som er ganske enkelt. x1 ganget med x2 pluss y1 ganget med y2. Og dette er generelt, så der har vi en regel for dette.